Men Morten, gladelige nyheter. Mats Hansen har nå lagt opp som fotballspiller, og nå satser han rett og slett på å bli a popstar. Se på der. 4 stykker pølser på en gangs grill. Ikke mer trening, jeg tar det helt chill. Skal jeg få sånn med kroppen som jeg vil, så må jeg opereres. Jeg har et veddemål langt tilbake med Erik Volstad, min gode kollega i sportsklubben, hvor vi hadde ikke lov å le med vann i munnen. Taperen måtte da ut i en låt i full alvor. Dette kommer ikke du til å klare, tror jeg. Da er vi avhengig av hva det heter, autotune i hvert fall. Altså, nå har jeg vært på en måte det folk på fagspråket kaller i vinden på sosiale medier med en bloggdiskusjon. Hvorfor ikke da prøve å lage årets sommerhit? This is where the magic happen, er det det man sier her også, eller? Ja. Det her og soverom. Kan jeg bare komme med ord og uttrykk nå, som jeg bare kaster ut, så kan jeg bare skrive den her, liksom? Er det... Ja, egentlig, jo mer, jo bedre, egentlig. Ja, men jeg har vært bevisst egentlig på å unngå navn her, så jeg er ikke personlig, men det skal nok være mulig. Man trenger ikke nødvendigvis å være Sherlock Holmes for å skjønne hvem jeg peker på. Det er ganske mange, men det er enkeltpersoner som jeg har vært i diskusjon med tidligere, da. Fikse meg sånn, tror jeg. Du kan stikke og trene noe squats. Jeg skal opereres. Du har fått kritikk av Ulrikke Falk, Isabel Rad, 730. Hvorfor provoserer du så mye? Jeg er jo ikke... Det høres dumt ut, men jeg er ikke ute etter bevisst å provosere. Men jeg vet at hvis jeg legger ut noe, så kan jeg tenke at her kan folk bli provosert. Men det står jeg for. Jeg kan fint stå i en debatt og snakke for meg. Og jeg har følt av min overbevisning og mine prinsipper. Og det har jeg gjort her. Og jeg mener, i forhold til min overbevisning, alt jeg har gjort er helt innenfor. Og da er de uenige, og da har det blitt debatt. For da svarer jeg, hvis de går ut, hvis Ulrikke Falk da. Hvis jeg våkner søndag morgen og ser at hun har lagt ut om meg på Insta-storyen sin, og jeg er uenig i det, da svarer jeg. Er du redd, damen her? De der, de skremmer ikke meg. Det var Mats Hansen her. Dink, dink, smiler til kamera. Det fenger. Ja, fordi da må jeg spørre deg, Vegard. Hit eller shit? I think it's gonna be hit. Ja, du tror det? Absolutt, for det der, jeg kjenner mine venner i Stokke. Ja. De kommer til å smelle opp den på forspill og bare høp den der. Det er en sak som du kan sitte litt sånn, ikke kamera. Sånn lett dansing opp og ned med Tuborg Lighten da. Men er det sånn at det kommer til å bli en sånn guilty pleasure? Alle, sånn, alle er egentlig imot det, men klokka 12 så er det sånn, vi må spille Tix. I kveld er det lov å være ordet. Det er alle forspill. Ja. Det er alle har de hemmelige listen som bare sånn, sett på Sett på Mats Hansen. Ja, ikke sant, da kommer de til å sette på den der absolutt. Men han hadde litt av krangel. Beef med Ulrikke. What the fuck happened? Altså, det var diskusjon, nå må jeg se papirene mine, for det er jo så mye som skjer i diskusjonsverdenen i pop- og kjendis-Norge nå, at vi må nesten holde tunga rett i munnen. Fordi Ulrikke Falk la ut på Insta-story sånn bilde av Mats Hansen, og så skrev hun under sånn, når du tror du bidrar til sunn debatt, men egentlig bare skjemer kvinner for hvordan de ser ut. Og da, det sa Ulrikke og Mats, og så svarte liksom Mats Hansen med at hun ikke hadde noen konkrete eksempler å komme med, og at hun ikke hadde grunnlag for det, og så fortsatte en sånn lang Insta-debatt mellom de to på story, der de screenshotta private meldinger og diskusjoner mellom hverandre. Og så la Ulrikke ut en falk der hun skrev sånn, Så la Ulrikke ut en falk, sa hun da, det er gøy. Det er bare fortsett, det er gøy. Så la Ulrikke ut en falk, også kjent som en post, ja. Der hun skrev, skal jeg være så nedre at jeg får skamfansa til å rapportere Mats Hansen? Skamfans unite. It's drama. Det er så mye. I mellomtiden så jeg har fått analdrift, hvis noen lurer. Vi går videre i sendingen. Jeg tror konklusjonen er kjempebra. Dette kommer til å bli en hit. Ja. Og så er det gøyalt å følge med på kranglinga, men ja. Vi er glad vi holder oss utenfor. Meget glad for det. Meget glad for det.